Sør dem! Avstand! Sør dem! Oreograf melder 1800 meter, oberst. Det alt for mye. Vi passerer jo nettopp småskjær. Vi avventer bekreftelse fra Koppås. Nei, vi har ikke tid. Sett 1200 meter! Avstand 1200 meter! 1200 meter og synke det! Skyter vi varsel, oberst? Ingen varsel. Ingen nøling. Dette fiender. Hva om vi tar feil? Kanonen i posisjon! Kom inn, kommando! Ild!